Velkommen til fredag. Klokka er så mye som 17.57. Ja. Fordi at vi har det relativt travelt for tida. Ja. Absolutt. Og litt til. Ja, vi har ikke løpt på latsida så langt i dag. Nei, det kan man ikke akkurat si. Jo, vi satt kanskje i 3 minutter her, så vi kunne ha sparet 3 minutter på. Men det kan være greit å sette av og til. Ja, og pust litt. Tenk over hva man skal gjøre. Ellers så har vi vært og hentet post, vi har vært med post, vi har vært rundt omkring. Ja, på sot i telefon, skrev meldinger, pakket julegaver. En hel masse. Og apropos pakking og julegaver, jeg trenger å pakke noen julegaver i løpet av de nærmeste dagene. For det kan jeg liksom ikke vente til den 25. Det skulle vært helst vi gjort før den 24. Helst har vi gjort før middag 24. Ja, for at det er selvfølgelig også klart å glemme. Men i hvert fall, uansett. Vi setter her for at vi skal åpne luke i adventskalender. Og det er selvsagt luke 22, Svangen Svansik, som skal til pers. 22. Ja, eller 22. Det er litt 22. Jeg vet at jeg sa det på tysk også. Eller 22. Det kan vi også si. Uansett, det hjelpes med. Det er spicy red rhubarb and strawberry drops wind force 12. Vet du hva? Jeg mener, husk hva de er fra i fjor. De er steikende sko. Jordbær og rabarber og sånt. Har ikke vi hatt de bare med en annen styrke? Nei, det var sånne bolsjer. Ja, det er jo dette også. Nei, det var sånne som var hardt. Utenpå, sånn porøst, litt lysere inni. Kanskje du får 2 i dag, da? Kanskje. Bare å lure på det. Sånn for en gang skyld. Nei, jeg tror du liker de bedre. De er jeg pakket bare i. Jeg har ikke lyst til å se det rent. Men det vi skal gjøre, jeg er sykest i her en gang. Windforce 12 er ingenting. Men vi kan ikke se om at hun overlevde her en gang. Jo, det var det jeg brukte. Jeg brukte vente som å gå og belle oppe, så hvis du gjør det, så går det alt greit. Ja. Det er litt hot i møttene. Problemet er ikke hot helt, men problemet er at jeg prøver å prate, og så setter hun fast i tjen. Og så kommer jeg opp den kjeften, og så bare... Det er det som er det store problemet med det. Passer hot. Litt søt, litt syrlig. Jeg synes ideen er veldig god. Jeg tror faktisk det er en av mine favoritter i kalenderen. Bordet er rødda, og vi er klar til kalender nummer 2. Juleninja-kalenderen vår. Yes, og den er gul. Den er gul. Av natur. Jep, luke 22. Gul vil samsvare her med fargekode OK. Sånn, ganske nøyaktig med på 3. For det er 3 lettere, og 3 vanskeligere. Jeg tror det er OK oppi der du blir lik. Ja, hvis vi bare klarer å gjøre utfordringen, så kan vi gjette seg oppi. Anne! Du må sminke Jørn, som Isabelle Eriksen, en annen YouTuber. Aldri hørt om. Ikke heller. Det første jeg så før var et timeglass. For at vi måtte utsatt den andre, med tanke på tida. Jeg tror den har blitt utsatt den også. Klokka er... Jep. Men egentlig så passer det ganske bra, for da kan vi ta en make-up-tag. Ja. Det kan vi gjøre. Men det blir neppe før jul. Nei. Det er flommet ut før nyttår. Vi har litt grann i tid. Så mener 25. har det ganske åpen. 26. som begynner på et nytt prosjekt. Ja, ja, ja. Som blir å vare ut de neste 15 årene. Men mer om det etter hvert. Jo da. Vi kjenner tilbake til det. Det er bare at nå i julestria så har vi rett og slett ikke tid til det. Så jeg tror kanskje det kan være lurt også. Også bare rett og slett. Først tar du med oss til det da. Ja, det var jo den rekkefølgen jeg kom i, sånn. Ja, ja, ja. Og sjokoladen ligger oppi her. Vi kan gå opp bevis, det kjører litt dokumentering. Nei, vi kan jo tenke seg til å kjøpe en ny twist og ha den oppi da. Men det gjør vi ikke. Nei. Rett og slett for at det ikke er noe vits i. Uansett, håp oss til neste prosjekt. Yes! Og neste prosjekt er av episk viktighet. Jeg burde egentlig ha gjort litt tidligere i dag, men det ble også glemt til nå. Det er nødt til å ta formen med ribba, og så er vi nødt til å spreng opp. Når man så har fått ribba opp og ut av kjøling, så er det veldig viktig å gå over rutinga på for å sjekke at det er rute. Noe av det som det i år ikke var. Så jeg må nødt til å skjære opp alt. Ja, nå. Vanligvis så trenger jeg bare å gå over med en litt skarp kniv og sørge for at de er djup nok. Men nå måtte jeg faktisk skjære gjennom svoren hele veien. Kanskje de har brukt en sløv kniv hos slakteren. Ja,
han som har gjort det, han på Gilde, har ikke gjort en god jobb for å si det er veldig mildt. Hvis det ikke er maskiner. Hvis det ikke er maskiner. Så jeg begynner stående her og sag. Med en veldig ivrig hjelper bortpå her, som er... Da får han ikke lov å være der. Nei. Du vet at han bruker å få lov å være der. I hvert fall, han er veldig hjelpsom. Ja. Og vi kan også se at klokka er nå blitt 18.45. Ja, for svol var ikke ruta den bare lata som den var da. Så det har tatt sitt tid. Det har tatt sitt tid, det kan man vel trygt si. Ja. Så er det bare å ha på godt med salt. Ja, ja, ja. Og pepper. Ja, ja, ja. Og når du tror du har nok salt og eller pepper, så har du på minst like mye. Njep. Profftipp fra en Hellstrøm selv. Ja. Og han Bent Stiansen. Ja, ah, han der er en eggtyve som går opp i Nord-Norge. Og Ingrid Espelid Hovig. Jeg tror ikke hun har stelt egg, men nei. Jeg har hørt om henne. Ja, men hun berømte TV-kokk i Norge. Ja, på NRK. Ja, for når du tror du har nok, så har du ikke nok. Du er bare i nærheten av han nok. Ja, jo, det er veldig mye fett, så det er veldig mye av det rene av, vet du. Yep. Selv om man ser det aldri så godt inn, så rene veldig mye av. Nettopp, og det er der vi skal telle med nå, det er derfor det ikke er noe at det er litt ujent. Yes. Det å gnu det godt inn i mellom ruten på solen. Ja, som du så iherdig har stått og saga til. Saga og brukt den 4-5 kniver for å få. Jeg var tenkt jeg skulle foreslå at jeg kunne gå og hente saga. Altså, ja, den vi saga ja det var jeg jo ikke langt unna. Nei, for det er utrolig hva tøft den grisen er. Sånn. Da er det på tide å skynde å bevege den tradisjonsrike turen, gå og rygge seg inn på plass her og finne ut at vi skal ha. Akkurat det samme som i går. Akkurat det samme. Helt nøyaktig det samme. Ja. Hva hadde vi i går? Vi hadde kyllingpanetta fra Rema 1000 i burgerbrød. Det hadde vi. Ja. Med relativt stor suksess også. Ja. Nesten som i terte. Slå den. Nei, nei. Glem det. Jeg har ikke et i dag, da vet jeg at det blir løp i. Ja. Så det er sånn det. Hvorfor, hvor lang tid har jeg på med til vi kan kåke på den igjen? Kvartørstid. Flott, da ses vi der borte. Ja, klokka er bidde 19.12. Maten er kommet seg på bordet, og Smål ville ikke kommet seg på TV-en. Nei. Nei, for vi skal nemlig se... Vi skal se en film som heter Bad Santa. Det skal vi. Som Anne har gledet seg til i mange, mange år, for det er vanvittig mange år som vi kjøpte den. Ja. Og så lærte vi at det skal komme i to, så vi venter med å se den, for vi skal se en av to samtidig, og så har vi glemt det. Ja, vi mener jo kjøp to. Jeg skal akkurat si det, jeg tror vi fortsatt har glemt å kjøpe den, for de til to. Ja, da har vi noe her senere. Men det blir ikke tid til to filmer i dag. Nei. Det er jeg 100% sikker på, for vi har et hestlass som skal gjøres etter mat. Så vi skal bryte oss mat. Så gjør han en film, og så kakker vi på han igjen etterpå. Klokka er nå 19.19 i forhold til i stedet. Det går noen få minutter. Jeg går den motsatte turen på denne viset her, og her står nemlig du med maten for deg at... For at du var kald i maten? Ja, for i går når du laget akkurat det samme, så tok det 30 minutter å steke til. I dag tok det 5 minutter å steke til. Jeg synes at de verket ferdige, og de så ferdige ut. Jeg tror hjernen min er en smule kokt. Ja, du lurer bare på, for jeg måtte til og med spørre han om du hadde glemt å steke det der. Neida, men jeg tror det er en kransekake som stod knakken på meg i år. Ja, det kan godt være. Så, men så går det dagen. Ja. Så vi gidder ikke kake på den igjen bort med middagsbordet. Nei, vi skal få de varme 10 minutter ekstra, så skal vi hive dem på burgerbrød og skal vi gjette. Yes, den appetet vi skal ta i her, og så kaker vi på den igjen. Yes. Vi er ferdige med å ete, og vi er ferdige med Bad Santa. Ja. Hva du synes om den filmen, da? Den er ikke veldig julåt, altså. Så det er sånn akkurat passe latterlig dum og tåpelig at det er artig. Nå skal det sies at vi hadde The Uncensored, eller som de liker å holde for Unrated versjonen. Ja, altså finnes det en Unrated versjon, kjøp den. De bestandig litt artigere. Ja. Jeg kan ikke akkurat se at de banjes minner i en rated versjon. Jeg tror ikke de har spillet inn filmen to ganger. Jeg vet ikke. I så fall så er det eneste stor beep, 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 beep. Det blir det samme som å se der han fiskeren ute i Alaska. Uansett, er du voksen, så den flere hadde artig. Absolutt. I hvert fall, sånn er det å stå med den filmen. Ja. Så, men du? Ja. Nå har det seg sånn at julens viktigste pynt er kommet til gars. Ja. Og så følte jeg meg pittelitt i gang lat akkurat nå.
Og så har jeg glemt botta den skal stå i til i morgen nede i kjelleren at den har lagt døra. Så jeg må gå ned og hente den. Skal du bare gå ned og hente den? Da skal jeg gå ned og hente den. Puff, hadde jeg sagt, og så har jeg plutselig fått på meg mot riktig anledning for solen, så kan komme ned i kjelleren. Jeg må bare gå etter den bøtta. For det at det blir ikke jul uten en 10-liters bøtta. Og den 10-liters bøtta, jeg vet at vi har i hvert fall 4 av de, tror jeg. Muligens 6, når jeg tenker om, for at vi har også en del bøtte som vi bruker til søppelbøtte. Men det er en veldig stor fordel å ha søppelbøtte også i jula. Men jeg ser bøtta står her, så det skulle ikke være det store problemet å få hentet den med seg. Jeg synes jeg skulle gjort det selv, det her en gang. Det var noe mørkt inni der. Jeg er ikke mørk, så jeg liker ikke å... Jeg liker ikke Morten. Det ene fordelen med å ha det kamera, er at man bestandig har belysning med seg og eller på seg. Sånn. Yay! Det er vel min tur. Nei, og gjør noe. Og puff på meg klia. Puff, så har jeg fått på meg litt mer klia i hodet hadde skal sko. Og så har jeg funnet vatten og hadde i batta. Ja. Så har alltid vært sånn. Yep. Neste, det er sånn flere tiers arbeid. Ja. Vi begynner med å sette bøtta der. Ja, den står nå der. Og så kommer Johan og lukker døra før vi sluser for indikant. Yes. Og så sniker jeg meg ut. Du gjør det, ja. Yep. Og her også, er det kaldt. Jeg ser 4,4 minusgrader. Ja, yep. Og jeg går i klumpa. Ja, det gjør du. Og så finner vi årets juletre. Jep, som vi har nylig gått til anskaffelse. Yes. Det ser ut som et relativt greit tre. Ja da. Det kan også være i hvert fall. Og så bærer vi treet inn. Ja. Jeg tror du skal få gå først. Skal jeg få lov til å gå først? Jeg skal rygge inn. Ja. Ja. For hvorfor ikke? Og så kommer jeg etter meg. Med treet. Ja, ok. Og så... For det her er nå den tekniske utfordringen, kjære sånn. Det skal være plass til oss, et juletre, en bøtte med vatten, og ikke stort mer i den gangen. Nå kan du gå inn. Jeg jobber med saken. Hors med seg. Er det tungvint? Ekstremt. Ekstremt og ganske tungvint. Men her er et veldig stort pro-tips. Ta inn juletreet dagen før det skal være inne. For hvis jeg ikke... Neida, jeg tar det inn på en kald plass. Sett i en yttergang eller en bod. Jo kaldere, jo bedre. Spesielt hvis det er minusgrader på utsida. Er det plussgrader, så er det ikke så steikende så nøye. Men alle busker fryser. Yep. Så det kan være en fordel å tine de opp hvis overgangen fra minus til pluss blir for stort. Så... Så det dør det fort. Det ser det at vi trenger en bitte liten sag, og så trenger vi å fjerne et par grener på båten. Godt armert med en byggernsag. Yep. Så skal jeg se om jeg får saga av noen kvester her. Ja. For vi må fjerne de nederste greiene for deg at vi har ikke gjort det. Nei, vi skulle gjøre det svart daglatt. Ja. En hel masse vi egentlig skulle gjøre i dag som er vi daglatt nok. Ja, du kan fjerne et tall. Bare for smaken, så skjønner jeg ikke. De var så stygge, de nederste greiene. De var jo sånn holdbar og ekkel. Jeg ser jo alle tre rundt inn i den der. Skal jeg ta de der tre også, da? Ja, nei, det begynner vel kanskje å bli lågt nok. jeg vet ikke, ja, du Jonas. I hvert fall. Ja. I hvert fall, så. Nå skal det være klart til å lure i vatten. Og skysates. Vi skal se hvis jeg får unna her og får flottet bøtta og litt mer. Sånn. Ja. Og så gjør vi... Sånn. Nesten. Sånn. Så gjør vi så når vi vanner vårt tre. Ja, altså det står ikke helt optimalt. Nei, jeg tror du må dytte inn til døren og sånt. Jush! Jeg vet ikke hva jeg gjør. I hvert fall, så er det kun en ting som gjenstår. Men da skal jeg ta og kle av meg litt mer innebekledningen, så skal vi komme tilbake til det. Innebekledningen er kommet på, og da trenger jeg kun en liten propp til. Og en liten propp har vi her. I form av en aldri så liten hjelper. Herremann, du er en stor, tung katt. Du er stor klodonse i katt. Ja, du er på kamera, du. Jaha. Det som er det gjenstående, er å få han Ratata til å godkjenne tre. For han er nemlig julepus 2. Vi hadde en julepus 1. Men han er ikke. Det var litt spennende.
Ja, han synes det er forferdelig spennende. Åh, hjelp ikke med, du er 10 kilo, det kjennes. Hvordan blir det han gjør når du skal holde han på en arm og satt stjerna i toppen av treet? Du lurer på at jeg kanskje ikke blir å fungere helt etter hensikten. Og Silver var også stor og tung, men han var bare 5 kilo. I sine glansdager. Ja, så han er dobbelt så tung, og det merktes. Jeg lurer på at kanskje ikke er vi å klare å få det til. Man har satt stjerna i treet. Men i hvert fall, det er det vi har tid til i dag. Det er det som vi begynner å gå og legge oss nå. Og så skal vi ikke sette på en timelapse hvis det er noe som kommer til å bli fantastisk kjedelig. For at det er mørkning på soverommet. Så tror jeg vi rett og slett kakker på den igjen i morgen. Med det så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.